Oppgave 13, så er det litt trigonometri. Og her står det at om trekantene ABC og DEF får du vite at vinkel B er lik vinkel E, som er 90 grader. Tangens til vinkel A, tangens til vinkel D er 5 tolvdeler, og AC er dobbelt så lang som DF. Så bare for å få de her bokstavene til å gi litt mening, la oss bare lage to trekanter som kan, bare sånn at vi har noe å skissere på. Så hvis vi har A her og B her, så står det at vinkel B skal være 90 grader. Så den kan jo se noe sånn ut. Da har vi en 90 graders vinkel her. Og vi har også en trekant lenger bort. Som, ja, nå vet vi ikke. Vi vet at vinkel E der skal være 90 grader. Så hvis vi har D her og E her, så kan vi egentlig bare tegne en ganske lignende trekant. Vi vet ikke så mye annet om den riktig enda. Men vi vet at den vinkelen her er 90 grader. Så står det at tangens til A er lik tangens til D. Så tangens til den vinkelen her er den samme som tangens til den vinkelen her. Og da er jo også vinkelene lik. De kunne selvfølgelig vært 180 graders forskjell mellom dem, eller 360 grader, men det vil ikke gi så mye mening med tanke på at vi har en 90 graders vinkel her, som på en måte holder vinkelbenene litt på plass. Og vi vet at AC er dobbelt så lang som DF, burde jo egentlig bare tegne denne halvparten så stor som ABC. Og det er jo fordi at vi kan allerede si at de her to trekantene er formlike, fordi vi har parvis, så er de her to vinklene like store, og de her to vinklene like store, og da må også det tredje paret med vinkler må være like store, altså vinkel C og vinkel F. Så de er formlike. Og det betyr at hva en slags lengde vi har oppover her, så er den dobbelt så stor, men det gjelder også for AB og DE. AB vil være dobbelt så stor som DE. Så faktisk så kan vi bare tegne den her litt mindre med det samme. Sånn for eksempel DEF med en 90 graders vinkel her. Og her står det at vi skal lage skisse som viser hvordan trekantene kan se ut, og grunnen til at de sier kan se ut, det er fordi at det finnes flere løsninger vi kan skrive her. Vi vet at tangens til den vinkelen her er 5 tolvdeler, og tangens til en vinkel er jo det samme som motstående katet delt på hosliggende katet. Så vi kan sette 5 på motstående katet og 12 på hosliggende katet. Vi kunne også sagt 10 og 24, så lenge forholdet mellom de tallene er 5 tolvdeler, så vil det være en gyldig løsning. Og så kan vi regne ut hypotenusen her, bare med Pythagoras. Så lengda AC vil jo være kvadratrota av 12 i andre pluss 5 i andre, som er kvadratrota av 144 pluss 25, 144 pluss 25, det blir 169, og kvadratrota av det er 13. Så vi kan sette 13 her. Så vet vi at lengda DF er halvparten så lang som 13. Det får vi herfra. Halvparten av 13 er 6,5. Halvparten av 12 er 6. Og halvparten av 5 er 2,5. Så det her er en mulig måte de to trekantene kan se ut. Vi kunne også doblet alle de lengdene her med 2. Vi kunne også multiplisert alle lengder med 2, eller 3, eller 5, eller 27, eller hva du måtte ønske. Fordi det står ikke noe startverdi, det står bare at forholdet, vi startet jo med verdiene 5 og 12, men dem var egentlig bare valgt fordi vi hadde 5 og 12 tilgjengelig. Men det eneste vi egentlig vet om de her to, det er at forholdet mellom de to er 5 tolvdeler. Så vi kunne ha sagt 10 24 deler, eller 20 48 deler. Det hadde også funket, men det her virket som det letteste.